er? Det snør ganske mye også, egentlig. Hallo! Har jeg sånne ting i tenna? Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogmas! Vlogmas nummer 4? 3? 4? Et eller annet. Jeg er i hvert fall på vei til Oslo. Merete og jeg skal på vår årlige Oslo-tur, så vi har alltid en sånn tur før jul. Hun er veldig gravid. Så jeg satser på det beste. Det er jo da et snøvær ute. Melder veldig glatte veier, så jeg skal passe godt på de to i bilen, for å si det sånn. Jeg tror faktisk aldri jeg har kledd meg så svart som jeg er nå. Jeg har svarte votter, svart jakke, svart bukse, svarte sko, svart genser inni. Det er favorittfargen da, for å si det sånn. Sammen og god morgen. Dette er dagen etter Oslo. Og ettersom at vi var i Oslo i går, og det var et forferdelig drittvær, det var helt sykt, liksom. Det var så kjipt å kjøre, det tok så lang tid. Oi, i dag var jeg veldig lilla. Men da kjente jeg det at det er greit å ikke filme så mye på veien, og så videre. Det her er faktisk Gigi Hadid sin make-up-kolleksjon, holdt jeg på å si, sammen med Maybelline. Sykt fine leppestifter. Ikke sponset ingenting, jeg kjøpte de på Cubus. Data, mobiltelefon og veske er med. Vi skal på jobb i dag. Kose vårt der. Det er fredag. Jeg skal jobbe den helgen her også, så det blir litt mer jobbing denne uka her, men det er sånn det er det. Nå er det bare å få på seg jakke. Åh, håper ikke bilen min er fryst. Nei, den er ikke det. Egentlig så skulle jeg faktisk hente den nye bilen i går. Men det er litt vanskelig å komme seg inn til Drammen sånn mens jeg er på jobb og så videre. Så det var veldig synd. Jeg vet ikke helt når den bilen kommer. Altså den har kommet hit til Norge, men når jeg får hentet den. Jeg gleder meg faktisk som et lite barn til den står her ute i garasjeplassen. Holdt jeg på å si parkeringsplassen min. Men da får vi på sko. Og så stikker vi på jobb. Nå tenkte jeg bare at jeg skulle legge ut et bilde på Instagram før jeg stikker på jobb. Det er sånn her jeg pleier å gjøre det. Jeg pleier å ta bilder der inne. Altså inne mens jeg har stelt meg, eller mens jeg har gjort et eller annet. Og så setter jeg meg i bilen, ser hvordan tida ligger an. Nå er klokka 12:30, og jeg begynner på jobb 12. Så da rekker jeg å legge ut et bilde. Og så hører jeg på litt musikk samtidig. Den sangen her, fra... Ikke den, men den her. Det jeg skulle si er at jeg alltid linker min månens... liste, altså sangene for den måneden, er alltid lista under i infoboksen, så det er bare å gå ned der og kikke hvis det er noen sanger dere lurer på. Som jeg hører på i bilen, så er det som regel alltid fra den måneden. Se hva vi nettopp fikk. And now to sleep pillow spray. Dette er en spray som skal få deg til å sove bedre. Smart. Smart? Ja, få se. Ja, men skal den helst i ansiktet eller på puta? Den skal på pillowen! Skal du pakke inn, eller? Jeg skal pakke inn, så hvis du, Stine, ser på denne vlogg, lukk øynene nå. Den er til deg. Dette er innpakning 101, dere. Du trenger papir, du trenger teip. Litt av sånn, side, side, opp. Samme gjør det på den siden her. Du er rask. Sånn, ben. Gjort det før, si. Litt av sølvpapir. Nei, bom, ganske fint nå i jula. Kuttet av.
ta en liten runde. 1, 2, 3, da jeg også. 1, 2, 3. Når det liten. How to. How to. Litt av drag på bånden, sånn her. Bare sammen, rett under. Skriver navn. Gjerne litt av hilsen. Skriv god jul med et lite hjerte, så blir det noe ekstra. Til Stine. Fra. Da jeg tilbake hjemme for første gang i dag. Klokka 10:30. Jeg dro rett til Stuart etter jobb, det så dere kanskje. Det var Guri og Rikke. Så vi var bare der og spiste mat og koset vårt, så det liksom ikke så mye å filme om dagen. Altså, jeg på jobb, og så jeg kanskje på besøk etterpå, og så kommer jeg hjem. Det liksom det jeg gjør. Ja, så jeg tror egentlig at jeg skal bare stelle meg, og så legge meg nå, så kan jeg heller fortsette litt grann i morgen. Jeg begynner faktisk å bli trøtt, tenk på det, 10:30. Jeg begynner å bli trøtt. Før så la jeg meg liksom sånn 2-3 på natta. Jeg var aldri trøtt. Eller før, det var liksom i forgårs. Men jeg skal prøve å legge meg tidlig. Jeg skal prøve å få den rutine her litt bedre. Ja. Natta! Ja vel, vi på vei på jobb, dere. Det her spennende dager i vloggverden. Det samme skjer hele tiden. Klokka i hvert fall 11. Jeg på vei på jobb. I dag det lørdag. I kveld vet jeg ikke hva jeg skal. Litt mye luft på, kanskje. Nå kommer sola. Det faktisk lenge siden jeg har sett. Det helt nydelig. Jeg kikket akkurat på Selina sin vlogg i dag til morgenen. Og hun refererte til Therese Lindgren. Therese Lindgren en svensk youtuber, dritflink, altså en av de jeg følger fast med på bestandig. Og begge de to driver nå med, hva skal man si, dagens spørsmål, eller spørsmål i hver vlogg. Og jeg tenkte at det kan jeg i hvert fall gjøre nå i jula, og så kan dere se om dere synes det gøy eller ikke. Foreløpig så har jeg jo ikke spurt om det før, så det ingen som har stilt noen spørsmål nede i kommentarfeltet. Det kan dere selvfølgelig gjøre fremover. Men jeg tenkte jeg skulle svare på to av de mest stilte spørsmålene på min kanal. Det liksom noen spørsmål som går igjen og igjen og igjen. To av de nummer 1. Sandy og persille. Hvorfor kaller jeg Sandy persille? Og det fordi at persille har bare blitt et sånt kallenavn på Sandy. Det selvfølgelig samme bikkja. Jeg har en hund sammen med mamma. Det Sandy, som jeg alltid kaller lille persille. Spørsmål nummer 2 kanskje det mest stilte, og det hvordan jeg fikk den jobben jeg har i dag. Altså min faste jobb, ikke YouTube, men den jobben jeg har ved siden av. Eller den jobben jeg egentlig har, mens YouTube ved siden av. Måten jeg fikk den jobben på vanskelig å forklare, vanskelig og lett. Jeg jobba i butikken, vanlig i butikk, i parfymeri, Fredrik og Louisa, eller Skin Tonic den gangen. Der jobba jeg sammen med noen av de som jeg jobber fortsatt sammen med på Hercules. Det var egentlig bare sånn at den butikken skulle legges ned, altså den jeg jobba i. Og så fikk jeg tilbudt en annen stilling, og det må vel være fordi at jeg jobba hardt der hvor jeg var. Så jeg tenker at hvis du har noen mål, eller har noen visjoner om hva du har lyst til innenfor din egen jobb, eller kanskje innenfor noen andre plasser, så det eneste løsningen, den eneste løsningen å jobbe beinhardt. Jobb
hardt, gjør alt du kan, vis hva du god for, jobb sammen med de andre for å vise til gode resultater, eller alene, det spørs hvordan jobb du har. Du klarer ikke å gi av deg selv med mindre du glad i stedet du jobber. Altså, hvis du jobber en plass du ikke trives så godt, så er det helt umulig å prestere bra. Det helt sikkert. Jeg har jobbet mange plasser som jeg ikke har trivdes, og da har jeg ikke klart å på en måte gi så mye av meg selv. Jeg prøver å gjøre det beste ut av situasjonen, men du har ikke noen mål og mening, ikke sant? Du har ikke lyst til å være der mer, mest sannsynlig, og da er det vanskelig å ville se for seg fremtiden der. Men hvis du er et sted, og du er så heldig å ha funnet plassen din, der hvor du faktisk trives, og trives med det du driver med, så er det bare å jobbe beinhardt, og mest sannsynlig så vil det alltid lønne seg. Så det var noen få spørsmål som jeg tenkte jeg kunne svare på nå. Hvis det noe annet dere lurer på, så bare del det nede i kommentarfeltet, så tar jeg med det i neste vlogg igjen. Det er alltid gøy å svare på spørsmål fra dere. Noen ganger så kan det bli litt sånn i hytt og gevær, at man noen gang svarer på Snapchat, noen ganger svarer man på YouTube, og så er det kanskje ikke alle som følger med på begge to. Da er vi liksom den lille YouTube-gjengen her inne, og så kan vi svare på de spørsmålene for dere som her. Da tror jeg egentlig at jeg skal avslutte den vloggen her, for nå jeg på vei på jobb. I kveld så skal jeg sikkert være med noen venner. Ta oss og følg med på Snapchat, det veldig lurt. Da får dere vært med hver eneste dag på alt som skjer. Men tusen hjertelig takk for at dere har sett på den vloggen her. Vi snakkes veldig snart igjen. Ha det!